I dag er dagen som mange pokerspillere har gledet seg til. Det har vært en hel uke med Mixed Games Festival her nede I Bratislava, men I dag, lørdag, så starter 8 Game. Og jeg vet om I hvert fall en som har gledet seg veldig til denne dagen, og det sjølveste pokerpresidenten, Tobias Leknes. I dag skal vi kose oss. I dag skal vi kose oss. Nei, nei, det blir helt fantastisk gøy. Nå har jeg spilt Mixed Games med både nordmenn og utlendinger en hel uke, eller nesten en hel uke. Ja. Og de synes jo det noe veldig rart over at de klarer å samle så mange gærninger som tør å spille 8 forskjellige spill. Så det veldig unikt I hele verden at så mange har interesse for det, og at vi klarer å få et sånt nasjonalt mesterskap til å bli så stort med Mixed Games. Ja, det, counteren det står og teller opp. Det stadig flere som registrerer seg. Det late break I 3 timer, eller 10 levels, hører jeg. Det jo ikke alle norske pokerspillere som A-mennesker. Nei, jeg tror vi kan forvente at de kommer godt over 100 I dag. Det over 100? Vi hadde 122 I fjor, så det liksom målet. 123 over målet I dag. Så vet jeg at det litt flykast på Gardermoen, så det litt spennende å se hva slags innvirkning det kan få for deltakertallet, om folk klarer å komme seg ned I tide da. Ja. Hva det som gjør at Mixed Games ekstra gøy, Tobias? Nei, det altså, stemningen rundt bordet, veldig mye mer avslappet, veldig mye mer jovialt og trivelig. Alle pottene betyr litt mindre hver for seg, men fortsatt totalt som en mye da, men det gjør at stemningen litt lavere, nei, mer avslappet, ikke lavere, bedre. Og så synes man det ganske gøy at hele tiden bytter. Du må hele tiden trene hodet ditt til å klare å være med på alle disse endringene. Du må ha mer fokus, du må ikke bare zone ut, du må fokusere fordi det ting endrer seg hele tiden, det forskjellige spill. Stemmer, stemmer. Og for å sitere Marius Høgtun, hans favorittspill, det alltid det neste spillet. Clever. Du har vel 2 NM-titler I utlands-NM I 8 Game, det sånn? 2 8 Game, ja. Stemmer, stemmer. Blir det en tredje I 2024? Ja. Ja, altså det blir, det blir jo en NM-titel. Til noen. Det på meg. Det på deg. Du har kjeldt litt, men det feltet ikke dårlig. Det ikke det, vet du. Det mange, det har blitt ganske mange gode mixgamespillere. Dette et minefelt, så vi får se, vi får håpe at det går veien, men det blir ikke lett, men vi skal prøve. Tobias, gratulerer med dagen, og lykke til med dagen. Tusen takk. Ja, Tobias I hvert fall klar for, for 8 Game, og det blir det. Det renner på med folk her nå. Det så litt stille ut, 11:55, da var det 3 mennesker I salen. Nå nærmer det seg moroa for det, for alle som elsker å spille kort.